God jul! Nå klokka faktisk 2:30. Og det å lage videoer, det tar litt lang tid, så når jeg har hørt at jeg skal lage en læringsvlogg, så gikk tida da, og jeg jo ganske høyreorientert, ja. Så da ligger jeg her da, og tenker på at jeg må ha hørt feil, og det stemmer jo da. Så, men nå har jeg ikke fått tid til å gjøre ferdig den læringsloggen. Så da må det bli altså en læringsvlogg denne gangen. Og samtidig ber jeg Per Olav om tilgivelse og tillatelse til å komme tilbake og levere den læringsloggen litt for sent, så fort jeg kan. Altså, her min læringsvlogg. Så hvis man skal oppsummere hva man har lært da, i løpet av dette kurset, så tror jeg vel at vi har lært mer enn det vi kanskje er klar over selv. Det har i hvert fall jeg gjort. Og så er det noe man har fått et mer bevisst forhold til, det er jo rett og slett ordet slakk. Det er sånn som det er det jeg bruker opp nå på en måte. Når jeg går her i Torve, på Torve i Egersund for å vise hvor fin julebyen er. Men litt slakk, det må vi bruke på litt kos også. Jeg liker ikke å bruke slakken min på. Det første vi lærte, det var kanskje litt om oss selv med den J10-analysen. Den synes jeg var veldig nyttig, ble gjort i forkant, og jeg følte jeg fikk opprettet en god dialog allerede før kurset med kursholder. Så det var bra. Fikk jeg litt slakk igjen. En annen nyttig ting vi har lært er Ivar Jarles 16 trinn for prosjektgjennomføring. Det er en veldig, veldig grei gjennomføringsliste som man kan bruke i prosjekter. Der var den slakken brukt opp, ja. Da får vi prøve å få litt slakk igjen. Too late. Ellers så kan man vel si at man har fått en del verktøy og tips på hvordan man skal på en måte suksessivt, eller trinn for trinn, gå gjennom et prosjekt. Og det er en grunn til at man skal lage ulike skjemaer som interessentanalyser og ansvarskart og sånn. Det er jo hjelpemidler for at du skal kunne gjennomføre et prosjekt godt. Noen har nevnt selvinsikt, og har vel egentlig bare bekreftet den selvinsikten man har hatt fra før, at man er veldig høyre justert. Sånn generelt sett så har man egentlig fått teorien på plass på det man egentlig har jobbet med som prosjektleder i tidligere prosjekter. Men i tillegg så har man fått disse verktøyene som jeg nevnte. Når det gjelder milepæler, så skjønte jeg tidlig at det var ikke noe vits i å sette milepæler, for de kommer til å bli brukt hardt og brutalt uansett. Jeg har hatt mye å gjøre på jobb, hatt mye å gjøre hjemme, og jeg vet at det hadde kanskje vært litt demotiverende å ha milepæler man til stadighet hadde brutt. Timeforbruket, det har jeg ikke tørt å anslå enda. Jeg har litt å gjøre på læringsloggen, siden jeg trodde vi skulle lage en vlogg. Skal jeg trekke ut noe spesifikt, så er det kanskje Work Breakdown Structure, eller PNS. Jeg foretrekker VBS, så ikke det høres ut som PMS. Det er veldig nyttig verktøy som man kan bruke i tidsplanlegging og ansvarsplanlegging og diverse. Er det verdt 15 studiepoeng? Ja, definitivt, for det her har vært mye jobb. Det var teknisk, men har det gått? Tja, jeg har fått lært mye og forhåpentligvis klart å få den 15 studiepoengen, så jeg har formell dokumentasjon på at jeg kan litt om prosjektledelse. Den aller største utfordringen med det kurset her har vært tida, og da tenkte jeg å sette punktum med den meldingen som tikket inn på mobilen min nå i morges. Takk for meg.